Takk, president. Jeg var i mitt innlegg inne på delingen av eiendommene, hvem som skulle tilfalle kirken og hvem som skulle, eller hvilke som skulle tilfalle OVF, og brukte Gjerpen prestegård som et eksempel. Og flere av komiteens medlemmer har nok vært i dialog med de og eventuelt flere den siste tiden, og utgangspunktet deres er jo at ved en deling mellom bygningsmasse og arealer, så får man et mindre grunnlag for å tjene penger for å holde bygningsmassen i hevd. Uten å gå inn på Gjerpen prestegård konkret, kan statsråden si litt om prosessen med delingen? Hva er fremdriftsplanen i det arbeidet som gjøres i departementet, og når venter statsråden at man har kommet i mål? Statsråd Topp. Takk, president. Det har jo i lang tid vært gjort et arbeid for å komme i mål med delingen av de ulike prestegardene mellom staten og Den norske kirke. Og det har vært en god og lang prosess mellom Den norske kirke og Opplysningsvesenets fond, der de har kommet til enighet om de aller fleste, faktisk. Av de ca. 150-60 prestegardene var det vel uenighet om cirka 15-20, sånn cirka, i alle fall stor grad av enighet. Jeg har hatt uenighetssakene på mitt bord og gjort en beslutning om hvem som skulle få de prestegardene. Og så har vi i ettertid, så har det kommet opp en del litt krevende forhold rundt en del av disse prestegardene, som jeg også vil være involvert i tiden fremover, som er på en måte uavhengig av dette vedtaket vi gjør i dag. Takk, president, og takk for svaret. Og det som gjør dette selvfølgelig intrikat, er at her er det jo historie som også var inne på, som går mange hundre år tilbake i tid, så her er det sikkert både mye historie, følelser og lokalt engasjement. Har statsråden noen tanker i forhold? Altså, det er jo helt riktig at fondet skal jo ivareta kirkebygg, men det er klart de store eiendomsmassene som kirken også overtar i form av prestegårder rundt forbi, er jo også verneverdig, mange av de krevende å vedlikeholde og historisk viktige bygg. Har statsråden noen sympatier, eventuelt noen refleksjoner rundt hvordan det offentlige kan bidra til at også den bygningsmassen holdes i stand, dersom for eksempel da, som Gjerpen, at man skiller prestegårdene eller bygningsmassen ut fra eiendomsmassen? Statsråd Toppe. Takk, president. Akkurat tilfelle Gjerpen prestegård kan jeg ikke si noe med om akkurat her. Når det gjelder prinsipielt på at det vil kreve mye midler også å holde prestegardene ved like, det er gamle bygg, det er ofte veldig store bygg, de er ofte ikke helt godt de vil ikke holde i dag, så det vil kreve en stor innsats. Det er også gjort en vurdering av og kommet, og det her står jo omtalt i revidert nasjonalbudsjett, hva Den norske kirke skal få av midler for å kunne ta vare på de prestegårdene som er kommet til Den norske kirke. Og de vil da ta ansvar for det arbeidet videre. Så kan det diskuteres om det likevel vil være krevende. Men det er det på en måte kommet til en avgjørelse om. Og så får jo Opplysningsvesenets fond eller det nye selskapet ansvar for de prestegårdene de har. Sånn er tanken i alle fall fremover.